Jeg heter Tina Lene Brunes. Jeg heter Ola Kassen. Mitt navn Caroline Andresen. Jeg studerer digitale medier ved Høgskolen I Østfold. Jeg ville holde på med noe grafisk, men samtidig kanskje I stedet for bare sånn typ kunst og håndverk, prøve å lære meg litt mer innenfor koding og det som på en måte den nye tiden. Da. Jeg begynte å filme vennene mine på snowboard og skateboard. Jeg var inspirert av snowboardfilmer I Norge og I utlands. Jeg vil jobbe med 3D-modellering og animasjon, enten innen spill eller film. Det semesteret her så har jeg fordypningsemne, trendmodellering og designmetoder. 2,5 måneder så var jeg I Hellas, der jeg filmet for Life's a Beach Party. Det en travel agency som tar imot turister og viser dem rundt da, I IOS. Mange flinke 3D-modellører der ute, da, så for å få jobb der må man jo være veldig god. Fortell en god historie som noen husker.